til Tor Axel Busch, for jeg tenkte jeg er opprørt over den bevisbyrden som skal være når barn blir utsatt for vold og overgrep. Hva kan vi gjøre med det? Jeg fikk møte han og to andre dyktige advokater hos han, og var der i to timer, og han fortalte. Jeg har akkurat snakket med en dommer som var i en alvorlig sak mot en pappa som hadde utøvd grov vold mot barna sine. Og Busch spør denne dommeren, hvordan så denne pappaen ut? Hvorpå dommeren svarer, han så skremmende alminnelig ut. Derfor, dere, så ser du ikke på utsiden hvem som strever i foreldreskap og utøver vold og overgrep. Og det finnes i alle samfunnslag. Vi må slutte å tro at det bare er i de lavere sosioøkonomiske skikt at dette skjer. Det er veldig bra at nå er vold og overgrep tatt med de nye retningslinjene. Og også dette at vi skal reagere på dårlig samspill. At vi skal utfordre å være mer offensive. Det ble sagt innledningsvis når jeg kom her og hørte at det skal være et trygt sted, vi skal være i relasjon, vi skal være støttende, og det skal vi fortsatt å være. Men vi må ha trygghet og tyngde til å reagere når barn blir utsatt for alvorlig og bekymringsfull krenkelse. Jeg skal gi dere litt om metode rundt dette strevsomme begrepet som heter vold, og konsekvensen av ikke å gjøre noe. Nå skal alle snakke om det, og jeg har holdt på i 25 år, så jeg har litt erfaring uten at jeg har satt i et system, men jeg har jobbet med det systematisk. Og det er et tabubelagt tema. Jeg tenker helsesøsterrollen, den har gått fra at vi var rådgiver og bestserviser, og vi visste alt, til empowerment-tanken, fil-ressursene i familiene. Og jeg synes at Hilde Egge, høyskolelektor, hun skrev en veldig god artikkel i tidsskriftet vårt, hvor hun skriver, er foreldrene alltid kompetente? Tror vi at de har all den kunnskapen som skal til for å fikse dette? Så må vi bevisstgjøre, så må vi utfordre på det som er vanskelig, og så må vi se og handle, og så må alle dere som sitter her, dere må være barnas talsperson. Når jeg snakker med foreldrene om dette temaet, så bruker jeg sjelden og aldri ordet vold. Det er vanskelig å identifisere seg med det. Tenk inni dere hva dere forbinder med det. For vold, det er mye mer enn blod og blåmerker. Så revider den oppfatningen dere har om ordet vold. Tenk, den psykiske volden, den gir lite synlige skade, men den er vel så alvorlig og gir alvorlige skader i barns helse. Ann-Louise Kirkengen, en dyktig lege, hun har skrevet en glitrende bok som heter «Krenket barn blir syk voksen». Og da tenker jeg, da må vi forebygge. Litt eksempel på den psykiske volden som jeg har møtt i jobben min, og helt sikkert mange av dere. Redde barn som blir ledd av når de gråter. De blir tillagt egenskaper som de ikke kan inneha. De blir dårlig beskrevet. De får skylden for alt som går galt. De blir slakket nedsettende til. Jeg har hørt det flere ganger, men en mamma som sa til datteren sin på 1 år, når jeg sa, fortell om barnet ditt, hun er så manipulerende. Hun var 1 år. Sånne utsagn kan ikke stå uimotsagt. Da må jeg undre meg, hvordan har du funnet ut det? Hvilken egenskap tenker du dette er? Er det sånn du vil beskrive barnet ditt? Tenker du at dette er sånn hun er? Og det var en veldig god samtale og oppfølgingssamtale med den mammaen. Jeg tror ikke hun hadde tenkt over det, men vi må reagere når det kommer sånne ord. Barn som blir skreket til, det er traumatisk. Jeg møtte en anestesisykepleier som hadde hatt en 4-åring i narkose, skulle legge en 4-åring i narkose fordi at den skulle trekke alle tennene. Det var ekstremt dårlig tannhelse, og det i seg selv er tegn på omsorgssvikt. Så kommer hun til meg og så sier hun, denne gutten han var helt stille. Han protesterte ikke, hverken han fikk veneflon når de la han ned. Han var helt stille. Og hun hadde gått og tenkt på dette i de 2 ukene siden det skjedde og spurte meg, hva burde jeg gjøre? Du har bare én ting å gjøre. Du må varsle barnevernet. Dette er et barn som har gitt opp. Ikke har noen forventninger på at noen ser det og hjelper det.
Det kjempealvorlig. Hun så en liten bit, og så kan jeg tenke, hva har helsestasjonen sett? Hva har barnehagen sett? Har tannlegen gjort noe? Det vet jeg ikke noe om. Men hun skulle der og da gjøre noe. Og jeg tenker at det å styrke barna sin psykiske helse, og dermed også selvfølelsen, det der vi må jobbe. Vi har god fysisk helse blant barna våre, men den psykiske helsen ser vi, særlig når det blir ungdommer, der blir det slitasje. Vi må gi kunnskap og veiledning. Og jeg bruker vanligvis 3-4 timer på mine foredrag, så dette en utfordring med 20 minutter. Men jeg vil anbefale dere å lese mange flotte, kloke artikler fra Dag Noranger. Han skriver glittrende for å fylle på kunnskap. Og dere, hvis vi har skapt en god relasjon og lar foreldrene føle at vi vil de vel, at vi bryr oss. Jeg er ikke ute etter å ta noen og finne hvem som er slemmest i denne klassen. Jeg er ute etter å finne de familiene som trenger noe ekstra. Hvordan skal vi finne de da hvis ikke vi ser, hvis ikke vi spør? Det er jo det som er jobben vår. Og nå ser jeg at vi skal ikke bruke ordet kontroll, vi skal bruke konsultasjon. Jeg har også vært en som har snakket om det, men faktisk, jeg tror jeg sier at vi utøver kontroll. Vi skal følge med hvordan barnet og familien har det for å gripe inn tidlig, for å hindre at noen barn skal lide overlast. De mest alvorlige volden og omsorgssvikten, dere, den skjer før barnet er 3 år, mest mellom 0 og 18 måneder. Jeg har en rapport fra Statens helsetilsyn fra 2014 som heter «Rapportering til barnevernet, helsetjenestens ansvar». Der er det gjort en kartlegging og i alle bydelene i Oslo, hvor mange bekymringsmeldinger som kom fra de ulike etater. Jeg er ikke stolt over å si at for de barna 0-1 år så sto helsestasjonen bare for 5% av bekymringsmeldingene. Vi har ingen sikker statistikk hvor mange barn som blir utsatt for vold og overgrep, men noen snakker om 15-20%. Jeg snakket med Torleif Rognum forrige dagen, og han sier vi har heller ingen sikker statistikk på barn som dør av mishandling. Men det er ca. 6-7 tilfeller hvert år av grov vold mot barn under 1 år. 1/3 dør. 1/3 blir multifunksjonshemmet, og 1/3 overlever uten synlige men. Jeg tenker at vi kan forebygge vold hvis vi setter det på dagsorden, hvis vi forbereder foreldrene på det som kommer på utfordringer. Og foreldrene må få hjelp til å sette ord på et tabu. Vi må begynne med hjembesøk, og vi må vie barnegråten en stor plass. Vi må snakke om gråten. I de alvorlige sakene hvor spedbarn dør, så er det fortvilet foreldre som ikke klarer å roe barna, og det klikker for dem, og de filer i seg, eller i verste fall dreper de. Hva kjenner de inni seg? Hva forstår de av barnets gråt? Sånne spørsmål hvor vi stiller. Og det er mange som kan si, jeg blir helt utslitt, jeg får lyst til å kaste den ut vinduet. Men heldigvis så gjør de ikke det, men de setter ord på det. Og da kan jeg bidra til å snakke om det, og hva de kan tenke de kan gjøre. I verste fall, hvis du holder på å klikke, så må du faktisk gå ut av situasjonen. Ingen barn dør av å grine. Du må ringe til noen. Er det midt på natten når du er alene? Jeg har sagt til noen, da må du ringe 113. Det er å redde liv. Vi må også spørre om de kan bli så sinte at de kjenner at de får lyst til å riste. Og så må vi si, nei, det gjør jeg ikke, for det har jeg hørt, det er farlig. Ja, så må vi fortelle hva som skjer. Hvis du skriker til babyen din, hva skjer i hjernen? Frykten, det blir skader, de får problemer med tilknytning, relasjon, barn som lever i en miljø med høye, sinte lyder og aggressive voksne. Når jeg spør foreldrene om de kan fortelle om barnet sitt, så kommer det nesten alltid vakkert. Gyllene beskrivelser som er helt nydelige i et helsesøsterhjerte. Men det er også de som sier at babyen min er slu, sint, utspekulert, undermerker maten. Og da må vi også gå inn i det og få fram. Hva tenker du om at barnet ditt gråter akkurat når du skal spise middag? Tror du at hun ikke unner det? Altså, nå går inn i de
tunge diskusjonene, og du må spørre rett ut for å finne ut hva de tenker. Vi må også gi aksept for at vi kan bli sinte, og at vi kan kjenne en fortvilelse. Vi må også på hver konsultasjon snakke om hva som skjer i en behovskollisjon. Hva skjer med barnets egenvilje, utforskertrang? Tenk å være 2 år, være en liten forsker, gjøre så godt du kan, men så har du gjort noe som ikke mora og faren din liker, og så får du kjeft eller du får en lusing. Barnet gjør så godt du kan. De er ikke ute til å lage trøbbel. Dette er kunnskap helt på sånn play-nivå som vi må bidra til. Jeg tror jeg møter flest foreldre hvor det går over styr, og det er foreldre som strever å bli hjelpeløse og ikke helt vet hvordan de skal håndtere dette. Vi har også et stort ansvar for de barna som er vitne til vold. De er selv utsatt. De lever med en redsel og en frykt. Jeg har meldt mange saker med denne problematikken til barnevernet. Det er vanskelig, kompliserte saker. Men når jeg stiller spørsmål, hvordan er det hjemme hos dere? Og jeg hører det er krangling, det er kjefting, det er uro, det er stress. Da må tyngre krefter inn en helsestasjon. Og jeg tenker de foreldrene som skriker, som blir sinte, de skammer seg. Hvor søren skal de gå med sine tabu hvis ikke vi åpner dørene for å snakke om dette på helsestasjonen? Det må være helt lavterskel. Og vi må spørre. Dette svaret får jeg fra mange, mange foreldre. Du vil ikke tro at det skjedde. Ada Sofia Austegård, en fantastisk kvinne som akkurat har gått fra Trondheim til Oslo i kampen mot at vi skal gjøre noe med vold mot barna. Hun sier: vi må slutte å si det er så vanskelig. Dere må stille dere bak og tenke, hvor vanskelig er det for dette barnet som lever i denne situasjonen? Og hvis du syns det er så vanskelig, sier hun, så må dere finne dere en annen jobb. Det er, kan godt hende at noen av oss skulle gjort. Jeg er også opptatt av hva er foreldrebagasjen som gjør at vi handler som vi gjør. Bertolt Grünfeld, han gjorde et studium, dette refererer jeg fra Inga Marte sin bok. Han gikk inn og så på 800 av de mest kriminelle i Norge over et tidsrom. Ikke én av de hadde hatt en akseptabel barndom. Det bare forteller meg om det forebyggende aspektet. Og dette foreldrenes egen bagasje. I løpet av noen måneder på helsestasjonen før jeg ble pensjonist, så fant jeg 3 babyer med blåmerker som ikke var naturlig. Det var 1 barn på 10 måneder, 1 barn på 2 måneder og 1 barn på 6 uker. De 2 første, jeg tok bildet, jeg sendte de til Ahus. Dette har vært også diskutert, skal vi ta bildet? Snakket med Kåre Svang, dyktig etterforsker i Kripos i går. Han mener vi skal ta bildet, for når vi gjør det, så får vi også et svar. Hvordan tar foreldrene imot at vi gjør det? Ser vi det noe der som bekymrer oss? Så, kjære kollegaer, vi må dokumentere. Hva spurte jeg om? Hva sa foreldrene? Hvordan reagerte de? Dette er blodviktig i barnets tidslinje hvis det blir en etterforskning. Et av disse barna hadde blant annet en alvorlig anemi. Og det 3. barnet var Jakob, som er kjent godt fra pressen. Han hadde 19 ribbensbrudd påført på flere forskjellige tidspunkt. Neste gang så ville han dødd. Han ville aldri overlevd et angrep til. Jeg deler med dere det som har kommet fram i media, for saken er ikke ferdig enda. Når jeg var på hjembesøk, så tar jeg opp dette med gråten, og mammaen sier: ja, pappaen blir irritert og kan kjefte på når han gråter. Og det er et signal som man skal reagere på. Og jeg spør hva hun gjør, og hun sier jeg tar over, for han er jo så liten, så pappaen forstår ikke helt dette barnet, og han er sliten. Ja, og så gjør jeg en avtale og inviterer far med på helsestasjonen. Så uteblir de på 5-ukerskontrollen, så kommer de når han er 6 uker, så har han veldig små blåmerker som jeg reagerer på. Og historien er da at han har så alvorlige skader. Det er bare flaks at han ikke døde.
Det var en baby her på 10 uker som den saken vet jeg heller ikke om er ferdig etterforsket, men det var det barnet døde av mishandling. Det synlige merket dette barnet hadde var et bitte lite blåmerke I pannen, men han hadde alvorlige indre skader. Så vi må ikke henge oss opp I blåmerkene. Vi skal selvfølgelig reagere på det, men det også alt det andre rundt, hvordan foreldrene ser og beskriver barnet sitt. Jeg tenker at nå skal vi kle av alle barn, og de helt glitrende. Det helsestasjoner som har hatt bleien på av hygieniske grunner, ikke forstår jeg, men slik har det vært. Nå skal vi se alle barna våre nakne. Og jeg tror ikke vi kommer til å se så mange blåmerker. Astrid sa at alle barn hadde rett til kontroll på helsestasjonen, men de har rett til helsehjelp, men det behøver ikke å være på helsestasjonen. Og vi kan glippe med noen unger, og de som uteblir da, hvis du har påført barnet ditt et blåmerke, så kan de bare komme når de borte. Altså sånn det. De kan avbestille I mange måneder før vi får tak I de barna. Så jeg tenker at barns rett til bruk av helsestasjonen burde vært lovfestet. Og dere, når jeg forteller om noen eksempler nå, så må jeg leve med at jeg tok feil på de to første tilfellene. Jeg har hatt en god relasjon til de foreldrene. Jeg har spilt med åpne kort. Og tenk så flott at jeg tar feil. Tenk så flott at de barna ikke var mishandlet. Og at jeg klarte å få lille Jakob ut av Ahus. Dere må stille dere spørsmål. Hva det verste som kan skje hvis du tar feil? Og hva det verste som kan skje hvis du en feiging og ikke reagerer? Du kan faktisk redde et lite barn, og så må du tåle å stå I det. Så må vi ha ledere som gir oss støtte og veiledning, og gir oss support når vi står I vanskelige saker. Jeg stiller meg spørsmål som, hva min agenda med konsultasjonen på helsestasjonen? Jeg hadde lille Theo. Der var jeg bekymret fra begynnelsen. Det var et merkelig samspill. Jeg spurte om vold. Jeg prøvde å gjøre en kartlegging, men det var ikke noe å trekke for barnet. Når han var 4 måneder, så sier moren, han spiser ikke. Vekt og alt var greit. Da gikk jeg videre og sa, hva gjør dere da? Jo, da kjefter jeg på han. Og så holder flasken sånn. Og hva gjør babyen da? Han henger med geipen. Han 4 måneder og begynt å bli tvangsmatet. Og så tenkte jeg, dette barnevern, eller skal jeg prøve BUP? Så prøvde jeg BUP, for jeg tenkte de trengte hjelp til å forstå barnet sitt, og til å få en litt annen vinkling enn det jeg hadde kapasitet til. Der var de noen ganger, når han var 6 måneder, da ville han ikke sove, hvis vi kan mene at det viljestyrt. Hva skjer da? Hva gjør dere? Og da sier faren, da kaster han I sengen. Så sier moren, kaster ikke som en ball altså. Men det klart, det kunne jeg ikke. Da måtte jeg bare melde det. Jeg vet ikke hva som skjedde, for de flyttet like etterpå. Men det jeg vil med disse historiene at oppfølgingsspørsmål, det sånn du finner disse barna vi skal redde. Det ikke noen som kommer her med lapp og sier, jeg har mishandlet ungen min eller gjort sånn. Du må stille de kontrollspørsmålene, og så må du se på den relasjonen som de har. Lille Mari var på 4-årskontroll. Alt på stell, glittrende, var ikke noe å trekke. Litt distansert mamma, men en god og varm pappa I den situasjonen. Og vi kommer inn på dette med sinne og protest, og moren sier, jeg har sagt til henne at hvis hun hører på meg, så trenger jeg ikke å bli så sint. Dette var en høyt utdannet etnisk norsk mor. Hun sier at det barnets skyld at hun blir sint. Sånne utsagn, de må vi stoppe opp og si, mener du at Maria har ansvar for at du blir sint? Dette første bunnen da til at dette barnet blir krenket på sin psykiske helse. Dere henger med på sånne små tråder nå, og den familien var tilbake 2-3 ganger, og det gikk bra. Men hun hadde ikke tenkt over det, og det de. Veldig ofte så det slik. Det faktisk sånn at mange foreldre går og skammer seg, men det ingen som spør om de tabubelagte områdene. Og jeg har
titals historier på barn og foreldre som jeg har møtt opp igjennom, og hvor jeg avdekket alvorlig krenking og vold. Jeg har oversett mange, og jeg kunne gjort mange ting annerledes, men jeg har i hvert fall klart å sette dette temaet på dagsorden, og at det endelig blir stuerent. I 1996 holdt jeg på å miste jobben min, for jeg gikk ut til pressen med å snakke om dette. Jeg har ett minutt igjen, ja. Ok. Ja, og i 2014 så var det ovasjoner og alt det dere vet. Jeg vil også si at vi har et ansvar for skolebarna. Vi må stille spørsmål, men der er det kommet inn i veilederen. Vi skal spørre om oppdragelsestrategier. Det nytter ikke å spørre om utøver du vold mot ungen din. Hva skjer i en behovskollisjon? Hva skjer når du vil noe av barnet ditt noe? Vi må tørre å spørre barn. Hva skjer hjemme? Er de redd hjemme? Alle de barna som kommer på kontoret med vondter overalt og strever, du må spørre direkte. Jeg hadde ett barn, hun var hos meg sikkert 20 ganger. Jeg spurte om overgrep og vold, var ikke snakk om. 20. gangen så fortalte hun at hun ble seksuelt misbrukt av sin storebror. Jeg gav ikke opp, og det kom. Vi hadde bygd en relasjon. Ja, da skjønner jeg at taletiden er over. Det var synd for meg. Men dette var et drypp om at vi må sette det på dagsorden, og vi må tro at det skjer. Og dere må være i fronten og finne de barna som trenger dere, og som dere må hjelpe videre. Ja.